Sommertid er skrivetid, og bibliotekar Vanja Christensen inviterer deg til å dele erfaringene dine innen psykisk helsefeltet med Erfaringskompetanses nasjonale kunnskapsbase. Men først forteller hun hvorfor kunnskapsbasen ble opprettet. Den ble opprettet fordi det ikke fantes en nasjonal kunnskapsbase med bruker- og pårørende erfaringer fra psykisk helsefeltet. Og hvem er målgruppa? Ja, for det første så kan andre brukere og pårørende lese historier fra andre som har skrevet om sine erfaringer fra psykisk helsefeltet. Og det vi opplever er at mange får håp til bedring eller tips til andre mulige veier til bedring da, når de leser om andre sine historier. Og så har vi helsepersonellet, de som jobber i psykisk helsefeltet. De får ny kunnskap av å lese historier i kunnskapsbasen. Og akademia, vi har forskere og studenter innenfor psykisk helsefeltet som kan bruke det råstoffet vi har i sin forskning, og studenter kan bruke det i studentoppgaver, og så videre. Og så håper vi jo også at historiene kan bli et innlegg i samfunnsdebatten, da. Kunnskapsbasen ble jo lansert i januar i år, og hvor mange bidrag har kommet inn? Vi har fått faktisk tett over 100 forskjellige bidrag, og det synes vi jo er veldig bra. Det er cirka en plass mellom 20 og 30 enkeltpersoner som har levert bidrag, og noen har skrevet flere historier, fordi de har opplevd forskjellige ting, da. Og hvordan skal man bruke kunnskapsbasen i praksis på erfaringskompetanse.no? Hvordan skal man gå fram? Skal jeg vise deg hvordan vi søker? Først så går vi inn på erfaringskompetanse.no. Og da kommer vi på forsida vår, hvor vi legger ut nyhetene. Ved siden av nyhetene i overskriftene så finner vi kunnskapsbase. Og her på forsida vår så har vi et eget søkefelt, hvor man kan søke på det man vil. Men det lureste er nok å bruke emneordene som vi har listet opp alfabetisk under her. Hvis jeg går inn for eksempel på bedringsprosesser, så får jeg opp en treffliste på nærmere 70 ulike titler. Og da ser jeg for eksempel at her ligger en historien om et barnevernsbarn, skrevet av Bjørn Ingar Pedersen. Så hvis jeg går inn på den, så ser jeg her at den finnes i elektronisk utgave på erfaringskompetanse.no. Trykker meg inn der, og her ligger historien om et barnevernsbarn, som jeg da henter opp og kan lese. Det var ett eksempel. Hvis jeg skal gjøre et nytt søk, så er det beste å gå tilbake til forsida igjen. For det er her vi har lagt alle inn, så det skal bli enklest å søke, da. Og hvis jeg skal bruke søkefeltet her oppe, så, som jeg sa i stad, så bruk heller emneordene vi har satt opp alfabetisk under her, for det er da man får større treffsikkerhet i samlinga vår. Og hvis jeg ønsker å søke her i søkefeltet vårt, så hvis vi tar eksempel på om noen har brukt kosthold da, som et verktøy til endring, så søker jeg på kosthold og verktøy. Da får jeg opp et dokument her, et liv i endring, hvor det er ei som har hatt personlige erfaringer selv med å bruke kosthold til bedring da. Og som vi ser her så er ikke dette et elektronisk dokument, fordi jeg ikke får noe henvisning til at vi kan lese det på erfaringskompetanse.no. Så det vi gjør da, eller dere gjør, dere som har lyst til å låne det, det er å sende en mail til bibliotek@erfaringskompetanse.no. Så sender jeg det i posten. Er det noen temaer her som er mer populære enn andre? Jeg vil jo kanskje si at alternative veier til bedring er det som er mest populært i basen vår. Vi ser det at, og som kanskje var litt overraskende også, at tendensen er at folk vil finne sin vei
til bedring, eller ha sin måte å leve med lidelsen på, da. Personvern har stått sentralt i arbeidet med kunnskapsbasen, og samtlige bidragsytere kan velge om de vil stå fram anonymt eller med fullt navn. Vanja Christensen forteller at hun har blitt overrasket underveis. Det som jeg synes kanskje har vært mest overraskende, det er at de fleste vil levere med sitt eget navn, og så stå fram med fullt navn. For når vi laget forfatterveiledninger i samarbeid med bruker- og pårørendeorganisasjoner, så la vi til rette for at de kunne levere anonymt eller med fullt navn. Men vi ser det at de fleste ønsker å stå fram med fullt navn for å gi historien sin mer troverdighet, da. Og de ønsker å bryte tabuer, få større åpenhet om det her og vise veier til bedring. Nettopp det med personvern, blir det tatt hensyn til? Ja, det er jo også av den grunn at de har valgmuligheten og kan levere med pseudonym hvis de ønsker det. Men vi har hatt forfatterveiledningen vår vi sendte den til Datatilsynet, så de kunne se gjennom den og de kunne gi sine uttalelser til det, da. Og de mener vi er innenfor, vi tar vare på personvernet i det her, i og med at vi ikke legger noen kontaktinformasjon ut på nettet. De skjemaene som de fyller ut med kontaktinfo, de oppbevarer vi fysisk innelåst i et skap her. Vi legger ikke det digitalt ut på nettet.